kanskje det er mer, kanskje det er 3,5. 6-7 snutter og 30 minutter, 6-3 timer. Nei, det får ta linsen, for det har vi ikke... Ja, jeg må... Dette skal vi HD3. Men nå er det kommet en HD3. Helt tiden. For oss, det nye. Men den er litt dårlig batterikapasitet, men det er bedre bilder. Vi skarper. Ja, men den plussutgaven som er kommet nå, der har de fått 30% økt batterikapasiteten. Så da er den lik som to år. Men bildene er bedre. Relativt. HD3 er det beste. Ja, jeg har bare kjøpt den der topputgaven. Det er jo kjempekvalitet. Originalene. En ting er det skal ligge på YouTube, men altså... Nå er det lov med, blir det tillatt, jeg tar bilder på